Hei, god dag. Hei, Tom Rune her. Sett deg ned. Jo, takk for det. Vi har sett på CV-en din, og du er jo en ganske bra kandidat. Takk for det. Kan jeg ta en tvist? Ja, ha det. Hva som gjør at du føler deg kvalifisert for denne jobben? Jeg har erfaring med slikt arbeid fra før, og med gode resultater. Oi, er det en nougat-tvist? Jeg elsker nougat. Ok, da lurer jeg på om du kan si tre positive ting om deg selv, og så tre negative ting om deg selv. Jeg vet ikke helt det. Oi, er det en lakris? Det er lenge siden jeg har spist. Nam! Hva har du gjort før? Har du noe å si om deg selv? Ja, hva vil du vite? Hva har du gjort før? Jeg har klippet plenen på kirken. Hva med ledererfaring? Har du noe ledererfaring? Jeg har en lillebror og gjør alt som jeg ikke sier, så får en juling. Ok, men føler du deg ansvarlig for den jobben? Jeg vet ikke helt, ja. Oi, der ringer telefonen, kanskje da mamma. Hei mamma, jeg er på et jobbintervju nå. Ja, det går kjempebra. Slutt å mas. Jeg har allerede fått jobben.